Boris. Hm? Boris. Kaller du meg Boris en gang til, så skal jeg rive deg et nytt rævhold. Boris betyr hei på samisk. Jeg er Peggy Mattelassi, og ble sendt hit fra Kautokeino for å hjelpe dere å finne jobba. Et par grunnregler, frøken. Her så snakker vi norsk. Jeg vil ikke høre et eneste ord til av det der ufordragelige kråkespråket ditt. Og to, her ter vi oss som siviliserte folk. Det der kostymen der, det kan du bare leve tilbake til Merano med en eneste gang. Hei, hvis jeg skal jobbe her og hjelpe dere å finne jompa, så forlanger jeg å bli behandlet med litt mer respekt. Du er same og kvinnfolk. Hvor i helvete kommer respekten i bildet?